Hva betyr det å starte på nytt? Å flytte ut? Finne et nytt sted? Starte på nytt? Det kan føles skummelt. Men hva hvis det du drømmer om mye nærmere enn det du tror? Tenk hvis du kan få alt du leter etter på ett sted. Sentral beliggenhet, natur, ro og et rikt tilbud for barn og unge. Her i Sør-Odal får du alt dette. Så kanskje var det ikke så skummelt allikevel.